sånn. Jeg synes musikken var bra da. Også, ja, musikken var bra. Men sånn, i Amerika så spiller jeg ikke texting. Nei, det er sant. Ja, ah, ok, da skjønner jeg, da skjønner jeg det kan klokke. Ja. Området, det er så rart. Og så var det sikkert, jeg har sikkert det siste punktet var vel characters, liksom. Det var ingen dybde til det. Ja, nei, det også var litt sånn. Men sånn, og det også, jeg vet at det er retarder. Jeg vet at jeg ikke klarer å følge med på veldig avanserte plots, uten å se flere ganger. Ja. Så det er sånn, jeg setter pris på detaljer og alt sånt, for sånn etter sett, sånn Cinema Wins og sånne der reviews på Tenet, ja. Så nevner jeg detaljene, og jeg bare sånn, damn. Men jeg er for dum til å se det selv. Jeg er for dum til å plukke det opp, men jeg forstår det. Så jeg setter pris på filmen, men jeg får ikke med detaljene da. Nei, nei, men det... Oh, please, come on. Så er det sånn. Åh, oh, no. Åh, oh, kommer en Hawkeye-film? Ikke en film, men en serie. Åh, ah, ja. Hvorfor Marvel pumpet så masse så kjapt? Nei, Det virker nesten litt sånn... YES! Jeg greide han! Jeg greide han! Nå er 40.000 stjerne! Litt sånn first prize, at du bare får med... Oh, ja, nøyaktig, se her, se der. Nøyaktig. Oh, ja, det er klint. Det er klint. Det er klint. Oi, det var underlig. Det var litt klint når du sa ordet klint da, men ok. Ok. Nei, men litt sånn klinhet. Ja. Jeg må bare se på det.